Du slår jo ikke skyggen engang. Just in time. Just in time? Det er jo perfekt! Tror du ikke vi fikk oss et reservert bord? Vi har... Det er jazzhjørnet. Det er velkommen til jazzhjørnet. Fortell historien om det grønne armbåndet. Jeg skal ta den nå, tenker du? Nei, vi sitter jo i buffeten og skal ha oss kveldsmat. Og så skulle vi ha en øl, og da fikk vi beskjed av servitrisa at vi måtte ha det grønne armbåndet. Dette. Det har vi nå. Skal vi si litt mindre om det nå, og litt mer om det senere, kanskje? Jeg tror vi skal ta den i morgen. Now be your harvest of light. Send it out. Ja, det kalles for Grieg-rommet fordi Edvard Grieg har bodd der. Men det kunne vært kalt for Terboven-rommet for han også bodd der. Men det er ikke like moro. Men en sånn fun fact, etter at Terboven bodde der, og de skulle rydde rommet, så var det masse sånn celluloid-ender som han hadde lekt med i badekarret. Nei! Jo, helt absurd! Er det ok for deg helt at du er med? Helt ja. Ok, for det jeg sa var sant. Ja, men får vi navnet ditt også? Ja, jeg heter Gustav Ese. Gustav Ese, hvorfor kan du som jone, Gustav? Fordi at Ese, det er navnet på fjorden her. Ja, se der. Ja. Min bestefar ble født her. Fordi vi avslørte deg ikke på dialekten, ser du? Nei, jeg er bombe. Klokka er 6 nå. Men jeg fant ut at jeg måtte komme meg opp og så ut og fly drona. Jeg tror jeg faktisk fikk en ganske bra video. Du får jo på mange måter ikke bedre kulisser enn det her da. Litt sånn balansekunst oppe i heisen her nå. Måtte få med en kopp kaffe til Tor Egelov, vet du. Oldskog. Klokka er litt over 7. Jeg tar med hjemme nå, jeg vet du synes det er greit å få på senga. Er ikke det en bra start, ja? Ja, nok en dag. Jeg vil jo vente. Men trenger jo ikke å vente på å få muligheten til å komme til paradis. Nei, god dag. Er det selveste? Ja. Klar for frokost? Jeg kommer nå. Vi er klar for frokost, vi. Masse sår på det da. Det er så lett å spise sunt. Oi. Ja, du tar sånn, du tar sånn. Men det har vært et hyggelig opphold, selv om det ikke er veldig lenge. Nei, det er ikke mange timer. Det er kort opphold, men... Så er den jo så intens, fylt av så flott sted vi hamna på etter en gang, ikke sant? Og det er jo så mye å få med seg. Og vi rekker jo knapt å sove før det er nye. Ja. Og nå er det nye naturopplevelser som skal samles sammen. Ja. Ja, nå skal vi... Nå føler jeg liksom at i dag skal vi... Skal vi liksom krysse tilbake gjennom sentrale strøk av Norge? Ja. Komme oss over til
Et lite paradis på en fjellkant nede i Telemark. Ja. Skal vi oppsummere? Dra frem kartet nå før vi kjører, og så bare ta en liten sånn orienteringsrunde på hvor vi tenker å kjøre. Det er sikkert lurt. Ja, sånn at vi, både vi selv har snakket om det, og at vi... Har jo en idé om hvor og hva. Ja. Oi. Jeg tror de andre kom før oss. Ja, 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 det kan hende. Her vasker vi biler, vet du. Altså, vi er med kiwi-posen, eller? Ja, ja, men han er Petteren. Han, først er opprett, så står vi opprett sånn. Ja. Denne venstre hånd, denne høyre hånd, og så begynner vi på venstre side først. Ja, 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 det er rett og slett instruksjonen på hvordan du driver. Og på slutten så tar vi dekkene. Ja, for alt skal vaskes. Alt skal vaskes. Tor Egil har litt jobb å gjøre med sine wide white walls da, men... Det kan ta litt lenger til. Men hva var opplegget med de grønne båndene? Vi tok en liten... Vi får spanska litt. Liten spansk, nei, vi skulle spise middag også. Vi har jo tre rom, ikke sant? Og det kan jo tyde på at vi er et band eller... Ja, ja. Sånn da. Vi fikk beskjed om at vi måtte ha sånne grønne bånder og tonner for å få noe øl til maten. Ja. Så da måtte jeg bort til resepsjon, og så sier jeg at vi fikk beskjed til at vi måtte ha sånne grønne bånd. Og det har vi ikke fått. Og så sier jeg at ja, men det ligger jo konvolutten. Vi har ikke fått noen konvolutt, sier jeg. Nei. Og så begynner de å romstere litt, og så bare hører de kakler sånn, oh no, it's the band who is transferred. Og så blir det mye frem og tilbake, og så kommer en norsk dame og så sier, oh ja, nei, men de skal ha sånne bånd, sier jeg. Ja. Dette er jo Larsens trio, de skal jo ha bånd. Ja. Og jeg lader som ikke hører det, og så, ja, så får vi bånd, og så, ja, da får vi jo mat og gjør med middag, eller følge til middag og sånt. Da drar vi på oss dem da, og da viser jeg at dette er jo festivalt. Det visste ikke vi. Det visste ikke vi. Ballestrand. Mm. Og det begynner med nå da, er jo at vi må over og så ta ferja. Ja. Den der korte strekket der. Ja, ja, det er ferja. Og så skal vi over til Sogndalsfjøra, yes, som er Sogndal. Ja. Videre over mot Kaupanger. Yes. Og deretter inn mot Lærdal. Mm. Rett opp Lærdal og over den som da heter 52. Mm. Og komme over Hemsedal og ned til Gol. Mm. Er det avreise fra Ballestrand? Og MC-parkeringen har vi jo her, vi har begynt å skyve frem sykla nå. Ja. Cool konsert klokka 12, så... Ja. Da blir det ikke noe hvile lenger allikevel. Er du enig, Petteren? Vi fyrer bare opp. Ja, nå har jeg kommet på asfalten. Det er sikkert noen som ikke har stått opp enda. Vi kan jo backa inn i tunnelen der og fyre. Klokka er jo 9, og det har jo vært festival, så... Klokken er 9! Ja. Nei, vi snart tar seg ut. Er dette vi starter med som utsikt i dag? Another road, another city, the wheels keep rolling on down the line. Oh, the price I pay for this lonely life is getting high as time goes by. The only friend I know is on the CB. When we talk about det lekker seg på sykkelen, Oskar. Rett og slett. Vi skulle ha drikket det ølet litt av her. Ja, han var for sparsomlig i går. Og så er det gikk ut over dyret vi har oppi her. Vi har jo med oss et dyr også. Ølmarinert. eget ølmarinert fenalår. Det er ikke så gærent det, men nødvendigvis. Nei, det tror jeg kan være greit. Men jeg putter den da på sykkelen. Du har så mye oppi der. Det er jævlig mye oppi der. Jeg ligger den damen. Ja, men kan du ta den av og tømme på den? Marineres. Det er prima. Nå koser vi oss, vet du. På brygda i Dragsvik, tror jeg det heter. Time, and it'll soon fade away on that open road. Oh, and leave me thinking
Nei, det finnes jo ingenting som... Første ferie. Som er ved Fodnes. Så er Lærdal. Da blir det tankestopp i Lærdal. Så har vi sjekket ut i forhold til... Vi kan kjøre Ulandsveien. Det kan vi ikke. Den er mest sannsynlig stengt. Det begynner tida på året. On my way to Colorado. Oh, it makes me remember. Much like a song, will I be there long before morning, thinking about you long after I'm gone, and I ride on through these dirty old towns, and every Retur da. Vi ser om vi kan få oss en is og en kopp kaffe, eller? Another hard life, long forgotten, on this lonely dark highway. Død sykkel nok ut. Jeg prøver å drikke litt. Ikke.